Fint. Det som vi har gjort her til at vi tar vært i gjøk noen bøkene, tøyene, bøkene, og så har vi gjøk noen savnet i røyt. Lukket som til det som hent. Så nå husker jeg kanskje færre sindre nå i anker som bok noen, og hittar sindre nærre at heimen. Jeg skal begynne ved salmen og så at jeg tenker akkurat evne om hvor jeg vil ha kong, antallet båtskapen og utøy, og så at jeg kanskje tenker sin som har sånt. Så det er veldig til. Det har vi tenkt salmaner. Så som sier Johanne, til vi ikke bare hørt noe med Gjerstanen, men det er noen andre ting som vi kan lære fra salmen. Salmaner til nek bøker skriver om salmaner, og tar bytter opp, og tar analyserer. Man kan føre nek ned opp når vi tog. Men tar vi ikke et salmen, så det nek tre ting vi kan lære. Det rundt. Det at ofte har vi lyst til å si at det som jeg har opplevd, det kan ikke lykke som bruker til at grunta mine trygg for utfra det som jeg opplever. Men alt vi måter, tar vi ikke etter salmen, så det folk som har uttrykt sånne kjensler og sitt liv utfra det som de har opplevet. Det er altså rønten de har haft av god. Rønten av omstående til å være utropleggende lømmes, og de har røft av god, og hva visse og hva for trygt og hva fritid av finnes. Så at vi skulle ikke, kan man si, avskrive akkurat rønter, det kjensler vi har haft, opplevelser det her, men vi skulle heller ikke kanskje legge forstående dette. Altså, det skal være jævn var ut. Og det som onker sier at vi talte at alt kan gå vel, så det tog videre så fornuftig. Da gonger ytla, så det tog at vi var feil. Og vi do ikke, vi halte at det er kanskje noe vi gjør, vi gjør også tog til at hokse om hva gjør god i okkar liv. Hvordan jeg involverer god i okkar liv? Han interessert over hele tiden, eller helst han bare vekk. Men vi kanskje ut av salmen, tar vi leser salmen, vi hittar etter hva det som falt sier. Til det ene. Det neste til at da vi ikke at deile akkurat rønter, eller lute akkurat rønter vi ånder, så er det helt ikke vanlig at sige og fortelle det. Vi er ikke vanlig til å bruke uttrykke okken ut fra akkurat liv. Vi har vittnesbordmøter, vi har, kan man si, samrøver og alt annet, men hadde vi da bedre sagt hva at jeg har en troplass støv, og jeg var i djupere saler nei, men God kom til meg, og han trøstet meg ved sin åre, og lukket som, da vet jeg at fortelle øren om, og være hodtidgen av, at uttrykke at såles virker Herren i min liv. Det er det som hender i salmen. Det er salmer som fotler av at folk forteller at her hent jeg min liv. Jeg var så glaver, jeg var så kjetter, og Herren kom til meg, et år fra god kom til meg, og det som jeg vet, da har vi det deilig til. Vi burde da det bedre. Og det som vi sier i salmen og eisen at det er noe vi kjensler å gjøre. Det er noe vi yrkjengen, og sette sanger sammen, eller yrkjenger sammen, år som avvarsker okken. Det er ikke lykke mye hva det vil si, heller ikke lykke mye hva ræfelt vil si det, hvordan hardt vil si det, og så videre. Det er kjensler som avvarsker okken. Og så, hvis vi setter tonelaget til det, så kommer vi få ordentlig spennende i oss, og gysarfilmer, og kærleksfilmer, og stortlige filmer, og alvorlige filmer. Vi vet at hvis vi slett for ljoven, altså, sier filmen rundt. Altså, tar man pure avslappet over man gysarfilmer, men kommer ljoven etter det, så sier man, hva er ikke hva som henter da? Det er det som salmen er. Tar sette ljov til okkara antallige liv.
så tar vi forhold til salmaner, så vil trusht sett av kjenslene i oss. Til her vi tar virka. Kjensler tværmyndter. Det er tøytning av vi har rett av ræfylkje og løyven ikke okta at det kommer til kjensler. Hvis vi grunnt av okkara trygg av kjenslene i oss, så er det som er der. Jeg trygg vi ikke, jeg trygg vi et eller annet. Det er akkurat på handa mat. Det kjensler, det er sort rundt og formligt, det er for ein ved, det er for nye, det er for opp, det er kaldt, det er heitar, alt det her, alle min jøkt. Så hvordan føler du at du trorst? Ja, det føler jeg nok sånn. Ja, ordentlig han ikke det. Og morgen er det ordentlig og vanlig. Så nei, jeg føler jeg ikke. Det er ikke rett av steg for kjenslene. Men her bænt. Det som kan litt okken opp og få okken i hatten der, det som kan sette mot i okken. Et år at jeg sier tungere tid han drar. Stræv, tryggvand, rekker alle tøyna. Da får sang på i. Yes, køyra, yes, så synes jeg vi da, onker sier okkert opplittande og merkjande som setter mot og hjert okkara, setter eld og løyv okkara, som fer okkara brenna. Yes! Det er sanger, kjensler, år, alt det som setter i. Så salman er utrolig tøytningamikler. Og det er sindrig tilknyttet vi har sånn ikke næst. Det har sånn øyne kjensler å gjøre. Så det er ikke sindrig av tøy øyne. Men så let dere merke. Vi tar vært i jøknen bøyplene. Vi tar vært i det, hokt etter årgods, hva årgods sier dere. Vi trykker til åkna okkon det som du sier. Vi trykker til du sier, vi trykker godt. Og let dere så bare gjøre lest. Og lete kjenslene, det er sånne og gode kjenslene, få rom og liv nokkere. Få glede, liv, fri og alt det. Det er like mater å bytte salmaner oppe på, og salmaner her var en djupa søve i Israel. Det er, kan man säga, skilagov jøter som jeg var analysere og skrive nek om det. Og for jøter har salmaner nek hva sier. For det trygg kristne, her har salmaner og metrene nek hva sier. Og skal jeg synes det tøyne, jeg vet ikke. Og hvis vi kan godt teka noen ting, her er så noen, kan man si, ja. Hvis vi teka noen evner, her stender undran i Guds hattekne skapan. Så hvis vi prøver å hitte etter Salmi 8, til dømes. Det heter alt kjente salmer, og nekva tog er sikkert Harry, okkara, hvordan dorst er ikke navntøyt om alle hjørna. To som har brakt ut dårtøyna over himmelen. Ja, munne smabatna og brøstabatna har du grunnfestar vernt for tarra skuld som er overvinner tøyner for å teppa fudgendan og hinn hevnes hemma. Ta ui er suttje himmeltøyn, versk fingra tøyna, manan stjøtnenar og to har gjørst. Kvært er ta menneska at her kommer til i ho, menneskebatne, at du tek der av. Du gjør det til løyde lakri en god, vi heire og dård kryntet du til, sette til å roa over handaversken tøynon, alt leie til tøy under føtter, smafe og neid, og alt somol, ja, det vitteldøyren av varsene, fuklene under himmelen, fisken i havnen, alt her i feras veier havsens. Harry, okkara, hvordan dorst er ikke navntøyt om alle hjørna. Salmen 19 på samme måte. Det er fantastiske salmer. Himlan er kunngjør av dård gods, kvølve bør bo om handaverk hansara,
Ein døvren talar vi annan om te, ein notten kunnjer te. Utan år, utan tal og utan all jo i høyrest, gonger rødt himmelsens ut om alla hjørna, og tal hans er til enda gjerrydges, og himmelen rast i hans solene kjalt, og så vi er. Så her har vi nægra solmar som uttrykkja her undranna i skaparverk. Himmelen, stjøtnenar, allt det som Gud har skapt. Fantastiskt. Så vi kunne være kanskje gjeva lest for dere undran i dette fantastiske skaparverk vi er parter av. Hvor god han ser til oss vi som er så løyt beida stora, fantastiska, og skiljande, evige, og fætande, og det lytla, det utøtslige, det veika, småbød, brøstabød, det reina og skiltja, alt dette lytla, og dette spennende i middelen, som vi er jo i. Så onker som har givet uttrykk for sin kjensle. Solmar så en langsøl, en tosti etter gode, takka 22. Herren ljøsmøtt og frelsamøyn, hvem skal gjøttast? Og 14, og i samme versen, boi etter herranen, ver horrester, og hjertet ut ver størst. Ja, boi etter herranen. Her er ute salma 42, 43. Som gjørsteren troar etter rennande vattnet, så troar salmen etter tær. Salmoen tister etter gode, hinn og livande gode. Nær skal det sleppa at støye innfri asjan gods. Altså her eisne gjørdet til et, kan man si, kår. Eins og tister gjørster. Troar etter vattnet lengtande, synes jeg vidt. Og i Salma 43, vers 5, hvor er du så nyerbøygt, Salmoen, hvor er du så urolig mer, boi etter god. Jeg skal atter kunne takka honom, frelse anlitt møyns, og gode møyne. Hogst det kom til at i tøyen hver det er barda, ja. Det kan godt for anker være i løsne i et overvis, ikke vite hva det skal gjøre. Så har de haft disse kjenslene her. Hver er god? Når for en svære skal det boja? Gjøre. Og det har skrivet så salmaner, og det har givet uttrykk for sin kjenslene. Og vi leser der, og vi mørker, og vi kunne gjøre oss til ett samme vittheimen. Vi sier, ok, jeg hatt det. Det kan være tøyre og løyve hver vi tæva. Jeg spyr oss selv, hver er god, eller hei bare være ikke god, hei være sånn jeg vet ikke god, være ikke hånd. Så hei kunne finne svære på at det som heter her, eller jeg kunne være trøst av min store sorg. Jeg tiste etter det her, hei kunne være ikke, jeg langest etter det her. Så vi kunne gjøre oss til at vi heter her, så salman her på. Vi kjenner seg kjenslene atter, og vi synes at det salmer som i året godt, som er givet til okker. Det en part av gode som han ikke har givet okker. Det er orden, det er leie. Det er rett, det er godt. Ikke bruk av det, to erst. Det er lov nesten som moderne filosofi. Det er orden, det er leie, vet du. Men altså, god spennende så vi, han har skapt oss, han vet hva vi er. Han vet hva er kjensler og hva er løvende til oss. Jeg velger rett av lei. Salmer 8 er velkjent.
sælere med over ikke gonger i rai henne godleso, ikke stendra vei sinter og ikke sider her som spottar og sida. Men hever glede så inn i lovherrans, og grunter av lovhansara bei det og nått. Han som trea, planta i vassløgjer, i ber avvaksøyn og rødt og tøyma, og som bløyen ikke følgende av. Ødlen han gjer, hever han edne vi. Så ikke vi en godles, og nei, det som dumpa i forrige for vinden, og det er tog være godles, ikke standan i domen, ei heldur sindarar i sankum rattvisa, tog herren kjenner lei henne rattvisa, men lei godlesra endar i villøys. Hvordan har tid han uttatt til sitt her, leier morgon og bruker tog på bibler og tøymar og setter seg noe i det her og sånn, ikke? Men det er glede i sånne lovherrens. De sitter her, de har glede til i lovherrens. Selv om det kan være stunder kjærlig til et eller annet, men de har glede til i lovherrens. Og vi er som tre, som er planta vi en å, som ber opp, ber grønnan avvekst. Det er det gjør. Det er det som tar vid, kan man säga, henter tar vid velja å gjøre det rett. Lust etter hånden. Vi får inn i årgods, vi lytter han opp og sier hette i lovgods. Vi ikke se dere nøyta. Det er det som henter. Vi får bare avvokst. Så kan man si, ok, urslit er kanskje ikke godt, da kommer det bedre alt annet. Gløy man her, til å lese årgods, til grunnt av hans, ta færa bare avvokst. God gjør sitt versk. Han fer at, så frakt som man vet, kan man säga, velge hans her lei og velge hans her år, så fer det gjør avvokst løyvndra. Så nek frier enn hvis han ikke er. Takk for fyra. Jeg må bare si til hvis det har vokst at jeg var ui reisende. Her vi tenker Solma 112, han kan man säga, topperen. Til tog det skal alt være så frialligt og alt mulig, men her så jeg vid en salma som ordentlig i kraft og halleluja, love gode, vi halger dem i hans herra, lov i honom i sterska kvöld i hans herra, lov i honom for veldig versk hans herra, lov i honom for store dårligt hans herra, lov i honom vi hoddenblåstre, lov i honom vi hørspo og sittara, lov i honom vi trommo og danse, lov i honom vi strandjaleitje og fløyte, lov i honom vi ljåmande skaltrommon, lov i honom vi gjettlande skaltrommon, alt i andre drott hever lov i herran, halleluja. Her kan man säga, ikke en still løtta, en still bøn, og vi er still for herran, men her fullt trykk og skruva av volumen og helt oppmart. Anke du skulle vi råpa til god og glede. Ja, det finnes i ordan. Akkurat vi ordentlig glad for, det er ikke ordentlig vel, akkurat som gleden, hon kommer ur okkom, til videre vi har sprøntjast et eller annet. Råpa til god, takk honom. Kjev lest. Støyre det kan lukka. Vi må støyre okkom, men altså, hvor er glad tar man glad og gjør uttrykk for det? Det er sånt, det er godt, det er sånn at det er bøybel. Vi kan gjøre gode og takk. Så det eisen gjerne tøyer hver og til åndsjer er råp om. Da vi løytel, vi nei. Takk av Salma 4. Salma 4, jeg vågner av Herren. Her er ikke selvsikkerhet eller glede og annet. Jeg vågner. Ta bak til han med
ta bakti han seg til min, og hørte råp mot. Det var det. Salme 4, nummer 5. Jeg vågna i herran. Ta bakti han seg til min, og hørte råp mot. Så her er det motsatt. Her er det en som er ytla fyr, og han klarer ikke en gang å råpa ganske. Det er bare en vågn han hever til at Herren vil høre. Og vi kunne teka Salm 23. Etter David, som synger enda salmen 23. Frels meg god, til vattnen er kommet med lykke av salen. Her altså, her kommet så nær. Jeg satt ikke nere i bottles døyt, som ikke fått fester i. Jeg kommet og hinne djup og vatten, og bildkjene letja i meg. Jeg har røpt med måan. Da brenner i kvarskrom munnen. Eie munne er opptart av å boje etter gode munnen. Flere enn haren jeg høtte munnen er et her, vi hata meg utan grunn. Nekver er et her at jeg får komme mer. Tar vi utan grunn er fortjendar munner, tar vi ikke av rant, skal jeg nå lade atter. Så kjære David, han er ytla fyr. Hette er aller helst, da han er ved flytter og ankrast han. Om det tar han ved øyemørsen undan Saul, eller om det han var nødt til å flytte undan Absalom, sinesøynen, som er tidlig troende fra honom. Han sier, våren brødre mine fremmande, og sånn og mor mine er utlendinger. Og i etter sier han salmen græt, medan de fasta i å tæva mer til spott. 13, tar i sida i porsen om tåsa og med, og i drittjeløven om kvåt her og med. Så her er en menneske som er nyalige, som er sottjen djupt, er trøtt, han er mover, han orskar ikke råpa mer, egen er opptart, han græter, han vil spotte over, unga viner, og i 6, under 6 sier han god, du kjenner dorskap moin, og alt syndaskilt moin er ikke ter dolt. Han hoksar om alt det bort han er gjørst, han hoksar om alla synd som han er gjørst. Så her er David ordentlig nyalige. Det er det ikke løvnen tja. Løvnen tja okko. Det kunne være tog hver vi er nyalige og vi er tingt og så gjør. Og han sier i fyrstan, men jeg kommer vi bønmåine til togjen herre. Vi nøye togene, god, vi er store miskon togene, sværa mer i frelsande trofeste togene. Så her er mennesker som er loknere, nei, trøtt, orskar ikke, og han vender seg til herre. Dra meg opp ur døytsnån og let meg ikke søkke. Han lyder av til god som kan hjelpe honom. Så her er salmer om det eisene. Vi leser om Varvarslo, som er 6. Når vi kjente salmer er her, og sikker vi at vi gjør vel å lese salmer og tillagt klokken tar. Salmer 91.
Tan og sitter i løyt hens haksta og bor i skugga hens alvalda, sier vi Herran, skjold mot, borg moin, god moin som løyt jo. Så at god kan varva i dere. Og vi tar kvila, Guds omsorgan, jeg vet ikke snakke vil takke at det oss der. Han gledes til gode, Salme 24, han velkjenter. I konsuntjan. Det gledast. Nå vers 3. Hvor skal føre ned av fjallherrens? Hvor skal standa hellige steg i hans herra? Han har ådalka i henter og rent hjärsta, som ikke venter svalsundelig, ikke falskan ei. Og han i tjei tid postor, litt i høtten tikkara, litt i tikkon, tid evige dyr, så konger dørdarinnar for å komme inn. Hvor hessen konger dørdarinnar Herren, stersker og veldyr, Herren veldyr strøy. Konger okkara, David. Så her David i betre le. Han gledes til gode, med så fantastiske gode som kommet til Israel og som ikke bygger seg teimen. Inn i halvdagen, inn i tempelet og alt det er fantastisk. Han gjør seg en god som gjør seg til eit ved folksut. Konger dørdarinnar. Her mye evner alle vi nyr etter, så at salmaner et uttrykk for hvordan vi mennesker falsk i jøkken tøyene og i hebbene. Vi så ikke at det var en omskiftelig tøy, en tøy ved nekken brøydingen. Og vi kunne gjøre oss til eit, vi disse kjensler, disse omstøver som ikke uttrykk som vi leser om i salmen. Og et eller annet sted gjør vi til rent menneskens lia. Gjør vi til åkken nekka vid etter ordan. Disse kjenslene leie til folk som har sagt dette før. Vi pjøser ikke å føle åkken underlig. Det er nesten som ikke mamma må Reina for sagt, jeg vet ikke om jeg skal sitere henne, men Rebecca, det pjøster ikke å si Rebecca. Hun sier til henne, som hun fører om, vi som tryggvande, vi snakker ikke om så mye evner. Til tøyer må vi lese i bløven, og av øren, tenkene, i brevkassen, det som rent menneskenslitt, det som alle mennesker strøyast og har troblager av, at vi tryggvande, vi snakker ikke om de tingene. Da vi færre i salmaner og lesa salmaner, altså, kunne vi være kjedd som tryggvande? Er det rett? Ja, det er rett. Hikke salmaner, det er alt at folk er kjedd, det er ivast, det føler seg sottjen, det føler seg motløs. Ok, jeg kan godt være kjedd, det er godt være motløser. Kan man føle seg sviknan som tryggvande? Ja, det er ganske godt. At det er kjensler som er i løven til mennesken, til sørste salmen. Kan man være glad? Ja, det er ganske godt. Sørste salmen. Så her er alt, kan man si, alt spennende i okkara menneskenslige kjensleliv. At det er rom for du. Du kan tåse av herren og råpa til herren og uttrykke av herren og alt det som er i liven og kjøter. Dette viser hvordan ofte salmaner er endegivner i Nødja Testament. Meg brukt. Så vi gjør vel jeg bruker der. Så hatt det var lukket som jeg synes om salmaner og tilbåsene. Også jeg tenker litt i evne til i samarbeidsbåsene.
Det en liten tanke som bara I har rundt om Samuelsbåtsna, og ta I teg Ussel vil hava kong. Det er nytt evne. I Samuelsbåts kapittel 4, Samuelsbåts kapittel 8, så leser vi, ta I Samuel var en gammal, sett han sinne sønner til domar I Israel, hin frimborne soner hans er Adjoel, og soner hans er Abia, tar dømt I Beersheba, men sinner hans er Jinko ikke fotosporen hans er, tar lov og eina etter egne vinninge, tok motor og bøkte ratten. Ta kom alle den eldste I Israel saman, for til Samuel I Rama, og satte vi han, to er nå våren gammal, og sinner tøyne geng ikke fotosporen tøynen. Set okkon, tøyne og kong, at døme okkon, eins og allar tjauer heva. Men til domte Samuel ytla at jeg søtte djev okkon kong, som kan døme okkon, og Samuel be til Herren. Ta seg Herren vid Samuel, akta følt I ødlån som tar sia vi til ikke te og tar reka, til me og tar reka, og ikke vilje heva til kong langs. God hei skriv åren I 5. Mosebok at en lov om kong I Israel. Nå kom Israels folk til Samuel og sier at vi vil gjerne ha kong. Og det som tendrer meg å pikle sin til at vi vil ha kong lukka som Adeline rundt om oss. Og det som lukka som fenger meg sin til hver hatt rett at hitje etter hvordan Adeline rundt om det gjør. Alle de folkesløyene som de ikke skulle være parter av, og de ikke skulle gjøre seg lagt vi, og ikke blanda seg vi, og så videre. Det rett å få ut og hitja hvordan henne gjør. Jeg bruker ikke det sinte sålasnar til møyne I det. Det rett som mer å hitja etter hvordan heimeren gjør, og gjøre lykka som heimeren. Det var det som de argumentet ikke hadde. Og tackar vi pura iverordna. Så hva var problemet? Problemet var her var ikke skila, så domaren der hadde tar var korrupter, og nå må vi løse dette problemet. Så her var et problem, og folk ville løse problemet ved å få kong. Det gjør de Adeline, så nå får vi løse problemet. Og ta vidt har vi nå vært I jøkken, det savner jeg rydtje, og vi leser det som stender I 5. Mosebok kapittel 16. Og hvis vi leser mer, så har Samuel sagt det samme for folkene. Så viste det seg at det som var et problem åren, da det ikke hadde kong, som det helt det fikk løst ved at få en kong, det ble samme problem selv at det her var kong. Så det vil si at det som er et problem her, det var løst av pikkelsen til her, men det blir et problem allikevel sett. Et eller annet. Det har sånne problemer oansett om det er kong eller ikke kong. Skiljer jeg det? Så kongeren løst ikke til å få kong løst ikke problem. Det løst det kanskje en tog, synter, men så var samme problem I atter. Og tog det spør jo bare, like som en spørning sier, hva mån gjør det da for Israel at det finner en kong? Hva mån gjør det da? Samuel sier vidt deg at ta de nå få kong, så sier han, hvis du vil ha kong, så får han bære seg at kongren ikke med ro I tikkene. Sine tikkere får han å teka, og se at det er ved vagnensøyn, og hestarsøyner, så at han nøyest å renne for vagnen I hans herre. Han får sette tar til høvesmenn I 1000 og høvesmenn I 50 til å pløve og hesta til seg, og til å gjøre kruksambo og vagnentål. Døde tikkere for han å teka, og sitte til å blanda salvor og å koka og bæka. Det beste gjør tikkere, og vingården og oljegården tikkere for han å teka, og gjøre tjeneren søynen. Og han får teka alt mulig, og sier han, at han tar et hit så einte råpa til Herren, undan konge tikkere, som tid av valgt tikkene, skal Herren ikke svære tikkene.
Så det som är ett problem är att det är så vanliga domare. Det var ett problem. Det är 19 år. Nu må vi få en kong. Så säger God till Samuel att om en tog så får jag titta råpa undan kongen tycker att det är så vanlig en kong. Men det var här inte att höra. Og det stender i nøytjan, men folk vil ikke lust etter Samuel. Der sa at nei, vi vil ha kong over okkon. Vi vil være som atler hina tjaunar. Konger okkara skal døme okkon, han skal fara ut og åtta til okkon og føre krutsk okkara. Og Herren sier Samuel, akta årtarra og sett kong over teg. Så de finner det som de vil ha, men de finner ikke løst problem. Og det som jeg halte hvis jeg leste rett og skilte rett, problemet det er nok så einfalt, kjalt problemet. Det vers 6, kapittel 8, ta seg Herren med Samuel, akta følt seg ødelen som der sier vi til, det er ikke til, vi tar reka, det er med, vi tar reka, og ikke vilja heva til kong langt. Israel heia en kong. Han konger konga er. Ikke kongelig. Israel heia en kong. De så det bare ikke. De ville bare gjøre lykkes med line, og det helt at jeg for å løse dette problem. Problemet var, og det er lett å si hva problemet var, til at samfunnet av Taimon vi god, vi kongen, det var ikke stier, det var ikke løyen i for god. Og det altså, det er einfalt å si at det er problemet at livet, eller løse problemet. Vi kunne, man sier alltid at folk ikke fer tar politikerne som det er oppebåret. Og det er ikke en gang likt. Folk fer tar leiere som oftast, som det er oppebåret. Det er ikke, og ikke leiere for å være løsningene på noe problem og i akkurat løyve eller i samkommet eller noe annet. Det er alltid en spørning om antallet tilstanden tja falskjen og et eller annet han tryggvant. Hvordan vel det gonger, hva problemer hvordan man løser problemene. Det vet jeg ikke at hitja for negv, god er for å se at Israel vil kreve kong og være lukka som henne. Vet jeg anser etter ikke for rundt og halte at bare vi gjør lukka som henne, så løser vi problemer. Det gjør vi det ikke. Det som løser problemer for oss som tryggvande til å holde oss til Herren, og gjør det som Herren, det er å være løyen hans her bov. Det er sin drån sånn ganske. Men det er det eneste som gjør oss et godt liv. En liten tanke som jeg har bare om kong som henne. Det gjør det omgammel. Så jeg synes om Hasongen. Jeg halte jeg givet det kun ivelite som en større gjør da. Ja, det sast ikke vel her, men jeg har haft Hasongen og bibelska ena før. Det skal være liv om man har løtt. Så det er nøkker, det er så ikke ivelite, og det er det er dette pærighepen som heter en utvikling som er i middelen en drang og en agente. Og man kan byta ha sånn det synes imisk hvordan man byter den opp, men de fleste tingene er så ens for alle de oppbytningene som er det. Og til en utvikling, til en menning og i sambanden i middelen disse gentene og dronjen. Og det er forlovet først, og så er det brytleip i båtsene. Og
så kommer det inte, kan man säga, avrägg i samband till dem. Eller forhold till dem. Vi sitter här på att hvis vi tänker bara läsligt och någon lite 1-2. Det är kapitel och vers alla nyrätter. Att broren tåsar, hon tåsar om brukrommen, hon tåsar till dötter i Jerusalems om sig självan. Att hon tåsar om han, hon tåsar vi vinkonar om sig själva, hur hon ser ut, och hon spyr brukrommen vad han helt. Så det är nog såna vanliga känslor till oss att man hotar av omkron, man snackar om man bränner hit att hur är det, hur ser det ut, och så är man ser vi vet vad hin helt om mig. Och vi så jag brukar med svärar. Så det heter såna samtal som är ju ja. Och han svärar brorna och han svärar och säger fra vad han vill vara för han. Och han rosar verkliga henne och broren ber kan man säga rosa som han är giv henne ber hon åter till hans herre. Och det tåsar syndrom sig själva. Så här är lukka som här är förhåll till samtaler med två folk och vi såg att de tåsar och tåsar verkt om hver annan och de rosa hver en öron och de huxar om hver det är. Det är allt viktigt. Det är tydning. Ta är vi huxa om okkun sjálv i okkara liv, hver vi er og hvem vi atla at, kan man säga, færra giftast vi, hver vi kommanderer, hva han ikke han djeva, hva ikke han vera for meg, hva ikke hon vera for meg. Og vi sutja i 2:8-9 broren gledes over at han kommer. Altså at vi finner en glede i just den her forhold. Og i 2:12-15 er det så brukkommer som taler, og han ber om noen ting. Han ber om han kommer ut og njøte var. Og vi vet hva var mest til den togningsmenn jo ting växa och det blir ljusare, solen börjar skina, en glädje till och till det som lukar som till det som han ber henne kom ut och njöt livet samman med er. Det här en nutja början för allt grönkast och börjar spyra och ljusa tøyer kommer vara och så vidare. Han ber han komma ut ur den ensam till att säga, vi är inte ensamma långt, men kom ut och vara samman med mer. Och han vill göra allt det här. Han blir tjänaren till att ta bort det som kan skia vinkaren. Det här som kan lägga. Och vin är lik vi glädje i skrifterna. Så ta allt det bort. Vi må ta allt det bort som kan lägga glädjen och livna. Så det är det som brukkommen vill. Och i 2:16 läser vi om att hon är glad om att han är intresserad av oss. Och hon långt just efter att han ska komma. Och så kommer så lite korel i trajen här på 3:15. En gott täcka han har sångren. Finna det. At det kommer inn i vers 3 og lever må inn i nattene leite jeg etter hånden og salmen elsker jeg leite jeg, men fann han ikke. Jeg skal føre opp og gjenge om i stenen og gøtten og torken. Jeg skal leite etter hånden og salmen elsker jeg leite jeg, men fann han ikke. Vaktaren som gjenge om i stenen og hitte meg, hadde se han og salmen elsker. Jeg var ikke mer enn ferden fra Taimon, ta fann i han og salmen elsker. Jeg tok i han og slepte hon ikke, for jeg finner han i hus movermunnar, inn i kammer hennara som fødde meg.
I bønnetikk død til Jerusalem, så vi skover guidene og vi hintene og marsjene, kjer ikke kærleikene ofri, og reker han ikke før han vil selv. Og det er ikke så at det er tarført å skilja hva det er. Vi kommer ikke nærmere inn til langer sættene, men hetta vi at kærleiken er så forelskes, og kærleiken er så ombrøydelig. Vi elskar vi kommande med, eller elskar han mig ikke. Og vi så ikke at hon for ivas, men hon for leita. Og det er det som leite, og til skulle finne seg god. Og det er det som det går ut på. Hvis vi er forelskede, eller vi er interesseret i ankron, vi vil ikke gjøre, så er vi ikke forelskede et eller annet tannstøyla. Så det er viktig at vi leiter, og vi får etter tog som vi til et eller finner vi det ikke. At det er nok så einfalt det kommer at tog i løyven ikke åkken hver vi får ivast et eller annet. Og hvis vi bare leter ivan være, og leter han slippe vekse eller få fri, så vekser han bare. Men hvis vi får ut og sier, jeg vil kanna etter mal, jeg vil finne det ut, ta tøyer på, eller tøyer at vi tar en interesse, vi tar en vilje i at så hon elskar han. Hon er mistet sin traven, og hon ivas ganske ui, hvor er han, eller han tar rett i et land, og hon får leita, og hon finner han. Og til en sånn her, kjer ikke kærleikan ofri, årek vi han ikke før han vil selv. Hvor skiller kærleika? Hva er det kærleika? Hva er det til at elska? Hva setter du gongt? Hva slutcher da? Eller hva minkar om da? Hva vekser om da? Og det er en helt særlig funksjon som gjør det. Vi skulle for komme inn av sættene til en av det samme henter. Så var det brittleip og lykka til kapittel 5. Og her er nok så stort til å lese når jeg var sånn her hvordan vi tidser hjärsta og hvordan ser han og at hon er som en stångtur orstagærer, sier brukkammeren, du er som en stångtur orstagærer, og jeg slipper ikke inn, her er stångt. Og han sier, som orstagæren, han vekser alt sinns blommer, her er alt, han sier her i enda kapittel 4, til vekser opp som lund av granat, ebla trøven, vi dyren avvøkst, sybrusblommen, nardusplanten, vi nardus og safran, kalmos og kaneli, alt sinns røystrøven, vi mørra, og alt møvelet, sier han om henne. Du er som en orstagær ved allsins avvøkst og lukter og alle møvel. Og så sier hun i 16, vakna norravinter og kom, sånn vinter, blastjøkken orstagær moin, så endte hans streimer ut. Så hun ikke kom det sin vinter, tek alltid til gåa engan lukter som fer og blas ut til kvært, så at hei vinemoin vilja komme i orstagarsvoin og nåte dyra avvokst hansara. Til å si, hon sier, kom inn i moin orstagar. Hon sier ikke orstagarmoin, men jeg gjeve meg til te, kom to inn i orstagartoin og njåt dyra avvokst hansara. Og nåte dyra avvokst hansara. Så han ser henne som noe fantastisk. Hon sier, kom inn i mitt liv og njåt av det fantastiske som du sørste i min liv. Hei, du vil jeg gjøre det. Og så sier han i 5, ja, jeg kom jo i orstagar min, siste min og bror min. Så her han ser henne som er størst, og hun ikke han skal komme inn, og han sier, ja, jeg kom inn, siste min og bror min. Og så sier han, vinemoiner etter drettje vil drukne av kærleika.
Så her er det lukket som ordentlig hattarpunkt. Og så kommer et 5 og vers 2. Jeg svev med hjertet mot vakte, høyr ta benkar viner moin, let meg opp, syster moin, elsker jeg moin, du var moin, til en regna moin. Han blir sliver da, bruker det så full i årene. Fantastisk, altså. Jeg tykker katten er det. Jeg kan si, jeg klarer ikke å si jeg har sagt alt av det. Hva skal jeg si om å selge en humør til å lese alt det, men ok. Ikke ler det, jeg vil det. La oss se hva jeg gjør. Han kommer her, og han benker på, hun holdsvever, og med hjertet vetter. Et eller annet som tyder på at man svever, men til akkurat som plavar. Akkurat som naker, ikke ordentlig, her er ikke ordentlig rå og frir i det. Og nå benker vineren, så oppbarter han utenfor, utstångter, og han blir lagt meg opp. Og hun lagt meg opp, søster min, du var min, og elsker jeg, og alt det her. Men hva sier hun? Ja, jeg kommer beina ved, men elsker jeg kære skatter og alt det her. Han sier nei. Så sier han ikke. Han sier, jeg er ferdig ur kyrkelen, skal jeg nå lete meg ui han atter. Her er en motvilje, en trekheit. Jeg har vasket meg om føttene, skal jeg nå dolka der atter. Det er ikke ordentlig, kan man si, du var min, og regna min, og elsker jeg min, og alt. Han synes ikke for nærmere et eller annet. Atralden trek. Så her er problemer. Hatta sikvande på har ikke problemer på andre måten. Det er alltid lottere dull, ødler glede, så er heller ikke mellom meg og god til omgått problemer. Jeg er alltid glede og løyper opp da han kommer, og alltid til reier og sånn. Passer ikke. Det er det ikke. Så selv om det har hatt fantastisk brittelig baren, og nå oppbart en av 2.18, og nå er akkurat kommet trekheid kommet inn. Så leser vi det 4. Viner min rett i håndene innom lukene. Ta brusa i hjertet mot i hånden. Fantastisk. Han kan man si, hånden ut mot meg, ta brøtt snakk. Det er som vi godte, da han sendte sånn som Jesus Kristus, lov okkara. Ta vakna i ta brusa hjertet mot, og vi meste kærlighet hans her, videre hvor han er fantastisk. Hun sier i 5, jeg får av føtter og lete vinemunnen opp. Myrra drippa i hånden med her, møbel ting, ta det noe, men altså, jeg lete vinemunnen opp, sier han 6, var 6, hva stend så? Men vinemunnen var fær. Nå? Altså, han var her, jeg tømte ikke, men så kom hånden ut. Jeg ble glad, og jeg fer ut til glaver. Nu er han vekk. Jeg tenker ikke meg ikke, altså. Han burde være her. Jeg lade vinemunnen opp. Men vinemunnen var ferdig, horv. Jeg var fremme selv av åren hans, og jeg leite etter honom, men fann han ikke. Røpte etter honom, men han sverre meg ikke. Vakterne som gikk om i stedet hittet med til slå og med sarte med til å ta sløre av meg, for å få ytla ved henne. I bønetikken døde Jerusalems, finna ditt vinmoen, ja, hva skulle de si vi han? Det er sjuk av kærleik. Så et eller annet sted er hun var ikke fornærma, men hun ble, kan man si, bløtt, og hun visste hva skal de elske han. Det er han. Jeg elsker han er moin, jeg vil finne han. Men hun vet ikke hva han er. Hun får leite alle seg, hun vet ikke ordentlig. Inntil hun kommer til seg vinkvånene eller seg dødt i Jerusalems, og finner de, vet ikke hva han er, og sier vi han er i sjuka kærleik. Og så sier jeg til her, hva er så viner tog fram om ærer viner? Da du spurte om andre måter. Og så får hun å forklare om vinen ikke ser. Det er tøtt. Vinemoiner er kviter og reiser. Han ber av 20.000. Høtt hans er som fineste gull. Det aller beste, edleste metallet. Har hans er som palmagreiner, flott og svart, som ravneren. Eier hans er kvit. Ber mjölk.
Det kvitt og rein pen kvitt eier. Kinnene som enkene blommerbær, reier og pener, alt mulig. Varene som liljer, og hendene hans som godstenker. Mye hans fyllabein. Bein hans marmorstalpar av finasta godle. Proer han som setter seg og etter. 16 mor hans søter. Han endesliger. Alle som han så vinen min, ja, så elska i min til død i Jerusalem. Fantastisk da. Også til skatten var så imponeret hodisen av her. Det ikke flott. Etter var så hodisen av Kristus. Hatt Kristus. Hatt han. Han som vann med. Han så fantastisk Kristus. Han topperen av det hele. Brukkommer over alle brukkommer. Jeg bror hans her. Sier Bibelen. Han skal leie meg fram. 8 pletter rocka. Kristus til det som han vil. Løvene ikke mer. Og så henter det her i 6. 1. Hver viner til en fjæren. Til en vekreste av kvinnen. Hver leie over viner til en tid. Vi skulle komme leit etter honom. Hon akkurat forklarer hvor han og alt det her. Og så sier hun i vers 2, Vinemoen færen oman i Orsdagarsøyen. Til hin enkande blommerbære røkta fyldes ut i Orsdagaren. Jeg tilhører vinemoen, og vinemoen tilhører mer. Han som røktar fyldes ut med en liljer. Og det neste fra 4 tar det brukkameren som tar om færen til. Det underlige vet du til at hun var sin fornærmet, han kommer inn og bløyder opp, hun får utletter opp, og han vekk, han får leite på å forvirre, og så spyr han, hva hans, hva det som hodteker til sånn vi hånden? Så får han forklare hvor han Ta i hånd forklarer, hokser om hvor han så han livet til, så vet hun hva hun skal finne. Det er det samme ikke åkken for god. Da vi hokser om hvor god eller hvor Jesus ta på seg en gang forvirret rundt, ikke vite hva han Til ta vite hva han Vi vet hva han vil, vi vet hva han ferast, vi vet hva han gjør, vi vet hva han sitter, vi vet hva han vil ha åkken, vi vet alt det her. Så løsnen og på å finne han, til å kjenne han, vite hva han Og til begge for gode, og for mellom mann og kone, til å kjenne han som vi har samband med, han som vi gift vi. Det ikke, vi må bruke tog på å komme å kjenne god. Vi må bruke tog på å kjenne akkurat merke, så vi vet hver god og vi tar samfunnet ved han, og han ikke ble vekk i løven okkara. Og vi var ytla vifferne vaktaren som kunne slå okken og gjøre løv kjelig for okken. Men vi kunne være sammen ved hånden. Han som vil ta besta ved løv i okkara. Han som vil ha okken ut ur ensemmen, som vil ha ut av njøt av vare og alt det her. Og så her en kapittel, en vers av treet som så tås om alt det her. Men det er det som god vil løv i okkara. I Øtland. Det ville han vi Israel. Han ville være, han var kongress av dem, men det visste bare ikke alt. Det kjente ikke så god. David visste heller ikke så god. Han måtte for å teke kona til noen mann. God sier, jeg vet ikke, David, du kan finne alt fra meg. Du kan finne mer av rett. Og det er det som det gonger ut på, at vi må ha samfunnet, samband med hver annan, og til galtan i ødelen løsens vi i skiften at vi må ha samfunnet først og fremst vi god, reis vi kan annan, og lust etter honom, så vi kjenner han og at han ikke løv nokkar. Så hadde jeg sinter om Hassanj, og det gleder han fri som det gjør at være tatt knutt at en nør og til det som god ønsker at vi skulle få en liv okkara i fri hånden, til det som kjønabandet mellom mann og kone en mynd av, og vi tatt knutt at en manne
til en kon. Vi som bror Kristus er tatt knytt av hon. Så hasångren er aktueller for stadvektan der i det. Så en liten sørste detalj i ødelsen her, det er hvor skriva hasångren. Gosse ber det til at en maver som Eide Salomon, som har 1000 koner, 600 koner og 300 tjakoner, kan skriva en sang som Eide Hasångren. Har det på? Om det perfekta brukkommen, om den perfekta brukkommen, de perfekta brorna og perfekta kærlekan og han som er i 600 eller 1000 koner. Ja. Det er... Ha? Jeg hadde vi råkta en av for utgås når jeg tog igjen jeg har haft det parst. Det har levd ikke så langt som så, altså. Så det råkna det jo at det var, jeg vet ikke, 6 minutter eller så. At det var edla, at det var akkurat helt hold i høtte. Nei, jeg vet ikke. Vi tar pratkaren, det sørste som jeg sier. Kapitel 6 og vers 26. Og eit fann som er barskare enn degen. Kvinnan som er gaten, hjertet hennar er snerra og hender hennar er lantjør. Han er god er kærur, slipper undan henne, men syndaren vil fengje hennara. Ja, hetta dotte jeg suttja, sier pratikaren, da jeg leier alt sammen for å komme til urslit. Eit som jeg alltid har leit etter, men ikke funnet. Ein mann har vi funnet mellom 1000, men kvinner har vi ikke funnet i ødelen håpen. Hetta ein har vi funnet av god skapte menneskene som de åtte å være, men de finner opp på som enkel løy. Et eller annet sted har vi jo hod til å si at Salomon, som skriver i pratikaren eisne, ein maver mittelen alle 1000 koner. Det tror han sier ein mann har vi funnet mittelen 1000, men kvinner har vi ikke funnet i alle håpen. Han er omgående funnet, kan man si, kærleikene til rette kvinner. Men han visste at Gud har skapt mann og kone. Du skal maver fra feir, mor og halda seg til kone og sønne. Så et eller annet sted virker det som om at Salomon, jeg vet ikke når han skriver pratikeren om det er början eller ändan eller hur snäga koner han har haft eller vad han letar efter eller vad kvosse men han är vita vad det är rätt. Och det är lika som kanske en av lärdom någon tjockon till och det är att det är snäck som är vita vad det är rätt. Guds lov är heilo och rättvis och hon är här uppe av stöje. Men akkurat lov vi klarar ikke å leve opp til det. Så det er det som skal enda vi at vi leser det her, det er sett høyt, og vi lever ikke opp til disse ting. Jeg tror det er godt at Kristus gjør det verste for oss, og vi har frelst i jøkken hans har fullgjort det versk. Han er en fullkomne brukkommeren. Og en til så skulle vi være en fullkomne broren. Så han skal leie oss fram utan plett, utan rukk. Det här var fantastiskt. Så jag har alltid hatt det för att vara till han. Alltid för att täcka mig. Jag ska bara ända vid bön. Ja. God himmel, tack att för att du älskar oss. Tack att för att du har omsorgen för dina folk. Och som vi suttja att du inte leia till ett folk in i ett gott land. Vi flyter i mjölk och honanje. Vi går en avvokste och du inte tjeva falsktunne fri og kvult. Det skulle jo være leit inn i kvillene. Det var til lyfter som du gav dem fra strøyen og streven i Egyptalandet og fra stravne tøyene i øyemørsene så skulle det komme en land til å få kvill. Og vi takkar deg for som vi da var se hvordan du altså imenskan hatt hovast okkar av feiler og mistøk at du rundt i å hjelpe og gjøre falsk noen kvill til imenskan hatt. Vi har reist domar opp og bjerget dem undan koan
for folkeslån rundt om, vi at reise dem konger, for at gjøre dem fri, men vi sutter etter alt avfolkkommet og virka i for en av tog. Du takkar vi deg for himmelske feir at en dag så skal en lova i kongren Messias komme hendan heim. Ta skal alt få styrrattelig. Vi skulle føre inn ut i evige kvile som to har lova felsetøyene. Takk deg for himmelske feir. Vi sitter frem mot til det at vi en dag skulle være gjort ett sammen med Kristus. Vi var bror hans herre. Og vi skulle styre sammen med hånden. Hva det ikke underfullt og størst? Og vi må bare si så vi tog ikke inn i liv okkara, og så vi tog ikke inn i livet til de som har livet frem og undan. Det heter ikke av okkara, men det alt tøyt versk og tøyn heier. Det ikke vil jeg takke deg for. Hjelp okkara til å tillage noen disse sannlegger i året tøynen herre. Hjelp okkara til å gledast, sammen med de glede, og i de glede løten som det. Men helst ikke være benge for at uttrykker okkara sorg, okkara iva, tar vi det i troen omstående i for her, Herre. Du to nå ryker, og nå står det til at teka okkon, og rom okkon, og litt okkon opp og gjøre okkon kraft av nødtjon, inntil den det vi skulle være kjent her. Vi har løst fra øtlån som tinser okkon nyrre, atler sint, atler sjuk, atler nei, og vi skulle kunne synge til lov, vi løste tungen og synge låsungen av nødtjon til leie i munnen min av nødtjon låsung. Da takkar deg for himmelske feir. Sikna på næstegen av okkon og at lokkara. Da ber vi det om i Jesu navn. Amen.